Ja. De er størst enn vi er mennesker. De største at suttje og skoa handaverskods og jeg kjønner vi er hansara som i gjørt åpenbær og i skaparverks hansara. Det er fantastisk at suttje da går så vidt öll er underlagt av myndelaga som er i vrøtlun. Men det er ui öllun og fyrir jøkna alt. Suttje og skoa dyrt gods. Ta vi leta upp och packa grejer och hitta ut. Och det här alltid är fantastiskt. Och man må undra sig över att hesen god gjördes människa. Han gjördes lukka som du, lukka som jag. Fyra att tala till tog in, för att tala till mig. Og talan, hon var ikke smavis, hon var ikke en smavis prædikan som han prædika i. God, Jakobs sin son, Jesus Kristus, en uttrykk som kærløyga, av Golgata krossen. Ta i han prækva i at heita rujtju som han tog seg om var ikke av hisen høyme. Han lät ikke opp munnen. Han var lagtra steg som en lamp av redripe. Han som åtte løyv i øtlen som dro på han. At han gav sitt løyv. Han gav sitt dyrre blev. Som et løyse gjald for te, for meg. Te er størst og underfullt å huske om. Og te er glede i båtskap til evangelium Jesus som er tås om. Så gav vi inn der. Hever du tid til å møte disse gaver som går ut til jævd der. At få et samfella vi han, personlig samfella vi han, og jakne Jesus Kristus. Det er sånn råpe nu, ta to hikker nu, bort ta to hikker, så er henda gavan, klar til hun. Hei du tidje møtren, hei du fagnen uten løyve. Apostlen Paulus sier til Timoteus, til tro vers år, og til fullna vers der var fagna, at Kristus kom i heimen og dodja fyrir syndarar. Og at heimen er i hans største, sier han. Han sier til troers år, at det er en båtskaper som er troverdig, og verdig er tryggva. Men så stender det i øysene, og til fullna er verdig er vera fagnaver. Hei du fagna hei som båtskaper til en løyve. Kanskje til trost, men hei du ikke fagna honom. Så fagna honom i det. Lån den inn ut i løyv. Takk meldre han ut i løyve. Lekt ut løyve i hverand. Og det er forbi at du må gjøre i Jesu navnet. Nå løt han. Nå er øyeblikket. Her som du kan få samfellet vi hendet godt. Så gjør du det.